Hallo, i dag skal vi lære oss F-perm. Den er veldig lik V-perm som vi lærte i går. Og ja, det er når du skal bytte på dem der to, og dem to. Og det her er nummer 12, hvis du vil vite det. Så den går sånn her. Så takk for at du så på. Ha det.